Bra, sånn. Herlig. Kom igjen, kom igjen. Han som var på fire. Ok, jeg bare prøver å backe opp litt annet. Jeg backe opp. Nei, sånn en te. Nei, vær snill. Nei, hallo. Ok, så hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Nordøvind, og i dag så er vi inne på det Hive-serveren. Vi er tilbake med Surviving Games tirsdag, og for du som ikke vet hva Surviving Games tirsdag er, så er det basically at vi spiller Surviving Games på, eller hver tirsdag. Så ja, jeg tenker egentlig bare at vi kjører på og joiner Surviving Games. Det er her. Sånn. Og da tenker jeg egentlig at vi bare skal ta og hoppe i en match. Jeg skal ta og nikke meg til noe helt episk. Som episke Torgeir. Så nå er da kallenavnet mitt episke Torgeir i stedet for Nordøvind. Så da er vi inne i matchen. Vi er på mappet som heter Liberitas. Det er et map som jeg ikke har spilt så veldig mange ganger før. Skal se, jeg skal bare hoppe inn her nå. Prøve å få... Han fikk chestplaten. Jeg ville ha den chestplaten der. Jesus, det der var Iron chestplate. Den ville jeg ha. Ah, han har fått sikkert garantert sverd. Jeg lover, han får sikkert sverd. Nå er død. Jeg lover, han har fått sikkert sverd. Jeg bare venter på det. Han fikk ikke sverd. Jeg bare... Ah, men jeg fikk sverd. Jeg fikk faktisk sverd. Har han redd sverd? Skal vi se. Armor, please. Ok. Fishing rod. Stensverd. Herlig. Supert. 1 og 2. Sånn. Nå kan jeg egentlig bare begynne å ta folk, jeg. Skal vi se her nå. Er noen som har tatt den kiste her nå, eller bare sprunget forbi? Nei. Chainlings. Ok. Wow. Der kommer han der, jo. Der kommer han der, jo. Au. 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 Der kommer han der, jo. Det var han med chestplaten, jo. Ok. Skal vi se her nå. Der er sånn, herlig, kom igjen, kom igjen. Han som var på fire, ok, jeg bare prøver å backe opp litt annet. Jeg backe opp, ei, sånn en te. Nei, vær snill. Nei, hallo. Det der er ikke rettferdig da, det er ikke rettferdig. Ok. Han har fått Iron Chestplate nære faktisk. Det var da svært hvor mange som skulle få det. To stykker, kanskje ikke så mange. Men i alle fall, jeg har chainlings. To fjær, hva, nei, det vet jeg også. Jeg prøver å gå litt tilbake for å se hva som er kistan her. Der er han der. Han skal prøve å ta meg i sted. Han kommer sikkert til meg. Åh, chestplate. Åh, nei. Au, au, au. Ok, han fikk meg ikke. Skal vi se nå. Ok, han bare prøver å komme seg inn i fishingroden. Da orker ikke jeg å fight heller. Skal vi se nå. Vi må bare prøve å få tak i en. Nei, ok, det er han der igjen. Det er han der igjen. Det er han der med chestplaten. Han der hadde noen andre bedre ting. Det er to stykker her da. Det er to stykker som teamet her. Kanskje jeg må teame opp med noen selv. Jeg er litt usikker. Men jeg ser i alle fall ikke noen. Jeg har... hva er det for noe? Har chestplate, har leggings, kunne få bruk for noe til. Kanskje en F5 challenge skulle ha vært. Kanskje jeg skulle ha spilt Surviving Games, en hel Surviving Games bare sånn her. Det har jo egentlig vært litt artig. Det har jo egentlig vært ganske hysterisk. Kanskje jeg skal ta oss og prøve det. Ja, det er jo ikke så dumt da. Det tar vi neste tirsdag, hvis jeg husker på det. Skal vi se da. De stikker bare unna, så de gjør. De stikker bare unna. Ellers så har han der noen triks på lur. Kan godt være. Og så er jeg bare så usikker. Det er, jeg føler meg utrolig rusten. Jeg føler ikke at det er noen så skikkelig sånn flink i PvP. Men jeg skal prøve så godt jeg kan. Nå ser jeg at det er en bak her også. Hvis jeg skal se. Jeg skal ta oss og prøve å lure han ene fyren her nå. 5 ganger. Hvordan klarte han å slå meg 5 ganger på grunn av det der? Hvordan klarte han å slå meg 5 ganger? Ok, nei, men det går fint. Ingen sure miner. Det der er bare ting som jeg ikke synes er kult. Men vi bare tar og drar ned en ny match. Vi tar og så gjør det. Så tar vi oss og voter bare for et map. Og så... og så tar vi oss og kjører på. Vi gjør det. Alright, så vi hadde ikke lykke igjen i alle fall i forrige matchen. Men forhåpentligvis så har vi det nå. Jeg skal ta over mitt beste her nå. Så jeg bare kjører på. Jeg gjør det, spring inn til midten, får her nå, og to bra ting, og veldig bra. Å, nå springer jeg, nå springer jeg, nå springer jeg, ok. To helmet, og en boots. De er begge av iron, det er jeg egentlig ganske glad for at jeg fikk. Han andre her, fremme der, fikk chestplate.
Nå springer vi inn der, han springer opp hit, det er en der, og en helt øverst der. Nå blir det ganske... Nei! Nå blir det ganske vanskelig for meg å komme... Eller få tak i noe, tror jeg. Men vi fikk i alle fall noen piler. Det er bra at vi tar med oss det. Ellers så tenker jeg kanskje at vi skal bare være oppe her og bare prøve å lute noe. For jeg tør ikke å få ta på meg noe annet, for å si sånn. Med mindre jeg får et sverd, eller at det er en annen fyr som kommer her. Se her, da. Se her, da. Nei, ok, han stakk av nå. Han stakk av. Å, herregud, jeg var så sikker på at den er sånn til å følge til meg nå. Jeg var så sikker på det. En fjær er ikke så veldig interessert i, egentlig. Jeg vil bare... komme meg vekk, skulle jeg si. Nå tar jeg på meg gear. Oi, shit. Oi, herregud, han tok fire hjerter den der. Han tok fire hjerter. Oi, han der har meg ganske godt, egentlig. Ok, vi må ha en chestplate. Det er bare jeg føler på meg. Vi bare må ha en chestplate. Hvis ikke, så fungerer ikke det der. Han kommer til å komme til meg. Han gjør det. Jeg skal prøve å komme meg litt i midten, så at jeg får noen andre... andre folk her til å forholde meg, tykk til å si. Så de fight i alle fall. Her har jeg i alle fall en fight. Kanskje, hvis jeg tør å ta ut den der, så kommer jeg bak han her nå. Så bare smekker jeg på han, og så springer jeg. Smekker han, så springer jeg. Så blir det fight der, vet du. Herlig. Da er jeg kvitt han. Halla, ja da. Just bit, please. Nei. Just bit, ja da. Her da. Å, herregud. Det der var egentlig litt på hengende årene, det der. 686 poeng. 686 poeng for den der fyren her. Jeg er ikke en person som bryr meg så veldig mye om poeng og sånn, men det der var egentlig helt sinnssykt hvor ellevilt mange poeng det der var. Det der var egentlig helt sinnssykt. Det der var bare totally out of this world, ser jeg bare. Ok, jeg er på toppen her nå. Jeg har ingen anelse på hva jeg egentlig gjør. Jeg prøver å få tingene. Nei, ok, sånn, ja. Og så legger jeg alt der. Jeg vil ikke ha noen andre ting. Men det er bare for å finne mellom da. For alle sammen er jo i midten nå. De går rundt og fighter mot hverandre. Eller prøver å tru hverandre eller noe sånt sikkert. Og er litt mer tilbake. Og litt mer sånn ikke med i fighten med dem. For her er det i alle fall en Elemento HG. Skal vi se noe ja. Han har sikkert noen triks på lur, vet du. Det... Hvorfor... Ok, hva som skjer? Hvorfor gjør han det der, egentlig? Hvorfor gjør han det der? Hvorfor gjør han det sånn her? Ok, hvorfor skal han gjøre sånn her? Skal vi se her nå. Hva... Han her tror jeg er noe mystisk med, altså. Hva heter han? Han er premium. Trenger ikke å være det, altså. Jeg sier ikke at han er ikke. Det ser litt ut som han... pønsker på noe, skal du si. Har noe. Nei, jeg vet ikke. Kanskje gjør noe sånn der, jeg vet ikke. I don't really know what you're doing. Men vi må finne melona. Jeg trenger melons. Because I need a watermelon. I need a watermelon. Sånn. Ok, da blir det egentlig litt free for all. Jeg er spent. Jeg er veldig spent. Jeg skal ikke prøve på noe særlig her nå. Det blir en basic free-for-all. For dem som ikke vet det, så er faktisk kompisen min. Har bygget mapp her, sammen med tre andre kompiser. Fix. Nei, det er fix. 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 Jeg er ikke noe god med bua, altså. Nei, jeg mener med rodd, altså. Ja, stikker jeg. Fire minutter igjen til runden slutter. Det blir jo liksom litt sånn spring og sånn. Det blir jo det.
Hvis ikke det blir noe... Oi! Her blir det fight, vet du. Her blir fight. Han er det mest utsatt, altså. Han er det mest utsatt. Ah, jeg fikk ikke torsa han. Oi. Fikk jeg alfa hit på han. Han er utsatt. Han er den mest utsatte. Han er som mest til å gå ned først. Han ser mest sannsynlig til å gå ned først. Han har dealet med en del damage på seg nå. Han har dealet med en ganske god del damage, faktisk. Det blir jo egentlig litt sånn teaming her også. Det er nå 3 minutter igjen. 3 minutter etter rundene. Han får fin hits på meg, sa det gjør han. Nei, så bommet på deg, det var ikke meningen. Han her er veldig avhengig av råd, ass. Han her er veldig avhengig av råden sin. Jeg er for dårlig. Det er ikke så veldig mye imponerende ting å se her, ass. Det er... Når det kommer til PvP-ing, så er det fiskestang som er hovedpoenget her, eller hovedsaken her. Det er ikke noe mer... det er ikke noe mer bare vanlig sverd, det er bare fiskestang og bare knock opp andre, og bare bang, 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 liksom. Men ja, jeg er utrolig dårlig i PvP. Jeg skal ikke legge skjul på det. Jeg er ikke noe flink. Jeg spiller det en gang i uka. Det er når jeg spiller sånn om tirsdag, basically. Så med sitt tusen takk for Sofien her. Ta gjerne, og så legger jeg en tommel opp. Jeg synes det er superartig å spille inn Survival Games. Det er veldig utfordrende. Det er litt sånn nærmepinne noen ganger, men det er i alle fall kjempeartig, i alle fall for min del. Så ta gjerne, og så legger jeg en like. Der er den som... Oi, beklager deg. Der er den som kommenterer. Der er den som abonner. Så der er den som følger meg på Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat. Alt finner du i beskrivelsen. Så får du ha en riktig god dag videre. Du får ta også kos deg. Du får ta og gjøre det. Så snakkes i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra.